stänger ni och idag är här med Marel och Hanna. Och idag ska vi göra har ett namn. The whipped cream challenge. Siden vi ikke har kjent hverandre så alt for lenge, så har vi tenkt å stille hverandre spørsmål om oss selv. Og hvis vi får feil, får vi krem i ansiktet. Wow. Vent, Jenny, dette må jeg filme. 1, 2, 3. Og er vi klar til å starte? Paste the paper. Det må du sensurere. Altså, jeg vil lage det for meg da. Når er bursdagen min? Klar, ferdig, gå! Du hadde feil! Skrev november! Maren hadde riktig feil! Ja! Nei, men jeg vet jo at du har desember. Ja, men jeg er bare dårlig på å tenke. Ja, det har jeg merket det. Jeg er nær... Oi. Yo! The sick bro! Oh. Dette var veldig gøy. Jeg var så uforrasket! Jeg ser ut som en snømann! Hva gjør jeg nå? Du kan bare ha. Hvilken idrett har jeg gått på utenom håndball og fotball? Hæ? Har du gått på hånd? 1, 2, 3. Friløp. Ja, friløp. Friidrett, mente jeg. Skal jeg si det? Jeg gikk på cheerleading. Nei! Ganske en for cheerleading. Man må finne sånn. Å, helle. Jeg håper ikke. Ok. Jeg kan ikke se. Det er rett i nesen! Jeg brekker meg, sånn helt rødt. Jeg brekker meg! Ok, jeg må inn den til å drikke. Sånn er det. Den følelsen når du snyter krem. Hvilke to biler vil jeg ha? To? I'm a sexy bitch. Jeg har det. Jeg glemte at dette var på video! Det må du ikke ta med! Ok, mamma kommer til å se! 1, 2, 3. Jeg skrev Vecce, BMW og Lamborghini. Jeg skrev Ferrari og den høye bilen som Dolan Twins sa. Golfbil! Ja, Ferrari og golfbil. Du, den er ikke så krem! Silje, er du klar for hva jeg hater der? Jeg tisser på meg. Silje! Ok, vær så god, Hanna. Oi. Nei! Dette er klokken midt på natten, og at vi er overtrøtte. Det var høy. Men du kan... Hva? Det er min største frykt. Så Maren tok sove. Jenny tok klaustrofobi. Riktig svar... Hva suer den? Jeg skal skrive natter til Theo. Riktig svar, det er bier, humler og veps. Kødder du? 1, 2, 3. Jeg fikk det på telefonen, tror jeg. Jeg tror jeg fikk det på telefonen min. Vi bare sitter og spiser det. Kan dere heller ta i håret mitt? Hva heter brødrene mine? Jeg har to brødre. Pokka, det vet de ikke. Ok, jeg er klar. 1, 2, 3. Henning og Aksel. Henning og Aksel. Det var riktig da. Henning og Aksel? Ja! Kødder du? Nei! Det var rent tilfellig. Jeg har aldri hørt Aksel. Aldri! Aldri! Jeg har aldri sagt det. Jo! Jeg har aldri hørt deg si hva han heter. Jeg tenkte på Carl Aksel Paradise og satt og lo av meg selv, liksom. 1, 2, 3. Hvor i Spania vil jeg kjøpe hus? Klar, ferdig, gå. Marbella. Alicante. Ja, han har riktig. Jeg skjønner ikke helt hvorfor vi gjorde dette, for jeg ender alltid opp med å tape, og det er litt sånn. Han vant. What a cutie. Hva er en dårlig vane jeg har? Og nå har jeg veldig mange dårlige vaner, men dette er sånn det mest irriterende, ikke bare for meg, men de rundt meg. Tre. Jeg skrev skrike. Det er feil begge to. Det at jeg er veldig rastløs, altså plutselig så gjør jeg sånn, eller så begynner jeg å klappe, eller så hopper jeg, eller bare... Det er så godt. Det er kjempegodt. 1, 2, 3.
It was a me. Jeg spilte i korps. Hvilket instrument spilte jeg? 1, 2, 3. Fløyte. Jeg spilte klarinett. Ja. Kan du ta i munnen? Det var litt feil. Mare legit bare spiser. Are you ready, kids? Aye, aye, kaptein. Hva er mitt lykketall? Har du lykketall? 1, 2, 3. Jeg skal 4. Han har riktig. Oh, ja! Jenny får dobbelt. Ok, så da har vi siste og avgjørende. Jenny tappte. Har du egentlig fått noe riktig? Nei. Siste og avgjørende på Jenny. Jeg er en dårlig vann. Bare ta det. Ok, hva med Ronis dør? Det er det hun sa. Men det var kjempekjekt å lage video med disse to pusekattene. Subscribe på kanalen deres. Det står link i beskrivelsen og alt mulig. Ja, vi snakkes i min neste video. Okay. Adios! Adios! Dere bare kjapt rundt det.